I denne filmen skal jeg dele litt mine erfaringer med å spille inn Talking Head-videoer i ulike typer videoverktøy. Det første jeg skal vise deg, det Camtasia, det som tidligere het Camtasia Studio, som den programvaren jeg vanligvis bruker for å spille inn video. Her det et innebygd verktøy for både å spille inn et Talking Head-videobilde, samtidig som man spiller bildet av skjermen. Og i post-production så kan jeg velge om jeg vil ha med skjermen eller bare Talking Head, eller en kombinasjon av disse to. Et annet godt tilgjengelig verktøy kamera-appen som bygd inn i Windows 10. Bare begynn å skrive kamera på søkeruta, trykk på kamera-appen. Da åpner du appen, og i denne her så må du velge om du skal ta stillbilde, eller om du skal ta video. Det bytter du på her borte til høyre. Nå skal jeg ta inn en video, og så må jeg da titte inn i kamera, og så trykker jeg på record. Dette hvordan opptaket ser ut i kameraappen. Og så trykker jeg på stopp, og så går jeg ned i høyre hjørne, klikker på denne her, og da kan jeg velge oppe til høyre og velge på disse tre prikkene, og så klikker jeg på åpne mappe. Og da har jeg fått en mappe der disse bildene nå ligger åpne. Ligger på denne banen under Studio, Pictures og kamerabilder. Der finner du filmene dine som du kan enten publisere derfra, eller for eksempel ta inn i Camtasia Studio og redigere videre. Mange forbinder Teams med nettbasert undervisning og videomøter, men det også et godt verktøy for videoopptak. Mange har en kalender borte til venstre, det har vi dessverre ikke på Høgskolen i Østfold, der du kan starte opp et møte med deg selv. I stedet så har jeg gått inn i et team der det bare jeg som medlem, og så starter jeg opp et møte. Og da slår jeg på lyd og bilde i møtet, velger å ta med datamaskinlyd hvis jeg ønsker å ta med det, og så trykker jeg på bli med. Da jo dette bare et møte som jeg deltar i, men hvis jeg går inn og trykker på disse tre prikkene som du finner oppe i høyre hjørne, så har jeg en mulighet til å trykke på start innspilling. Og da trykker jeg på start innspilling, og da jeg i gang med å gjøre videoopptak inne i Teams. Og så trykker jeg på stopp innspilling. Når jeg ferdig med opptaket, trykker jeg på forlat. Nå vil jeg enten under aktiviteter eller på den vanlige feeden få opp møteopptaket. Jeg kan trykke på disse tre prikkene, og så kan jeg trykke på åpne i OneDrive. Da får jeg opp selve opptaket mitt. Og da jeg i gang med å gjøre videoopptak inne. Nå kan jeg velge om jeg skal kopiere koblingen og gi den til noen, om jeg skal laste den ned til egen datamaskin, om jeg skal kopiere, eller om jeg skal trykke her på dele og velge å dele til koblingen. Ofte så det sånn at jeg bare kan tildele delerettigheter innenfor folk fra samme institusjon som meg selv. Kan jeg enten skrive navnet på de jeg vil dele med, eller trykke på kopier, og så får jeg en delingskobling til den videoen jeg akkurat har laget, som jeg kan dele med mine mottakere. Zoom kan på samme måte som Teams brukes til opptak av Talking Head-videoer, hvis du oppretter møter som bare du selv med i. Kan du gjøre fra Outlook, eller jeg som har gått inn her på Høgskolen i Østfold sin Zoom-side og logget meg inn, så kan jeg alltid gå opp i høyre hjørne her, der det står Host Meeting, og da går jeg inn, og så velger jeg med video på. Da starter jeg et møte, da åpner jeg Zoom-appen, og så vil den starte opp, og så må jeg passe på at jeg tar med computerlyd hvis jeg vil ha det, og så slår jeg på mikrofon og video og sjekker det. Og det øyeblikket jeg har fått den innstillingen jeg ønsker, så kan jeg gå og trykke på record. Da starter jeg opptaket av video, og jeg kan snakke på den måten jeg måtte ønske i selve opptaket. Når jeg ferdig, så går jeg og trykker på stop recording.
Hvis du vil spille inn flere videoer i ett, så er det nå mulig å trykke på «Record» igjen. Disse vil dele seg opp i separate videofiler. Når du er ferdig, så trykker du på «End», og så trykker du på «End meeting for all». Da vil det ta litt tid mens den konverteres til lagring. Du må også fortelle hvor du skal legge fra deg disse videoene. Da kommer du fram, og her ligger det nå en videofil som heter zoom_0, som er videofila som jeg nå lagde i Zoom. Da starter jeg opptaket av video, og denne fila kan da bearbeides i post-production eller publiseres med en gang. Jeg har et Logitech Brio webkamera, og da kan jeg bruke en gratis programvare fra Logitech til opptak av Talking Head som heter Logitech Capture. Denne programvaren er egentlig ganske grei, for den gir meg muligheten til å gjøre en del innstillinger på mitt webkamera. For eksempel så har jeg gjort om litt på hvitbalansen, for når jeg kjører på auto, så synes jeg at han på en måte går inn på hvitbalansen og gir meg et mer oransje skjær i huden min. Så jeg er ikke fornøyd med denne kvaliteten, og her inne i denne programvaren så kan jeg gjøre ting med hvitbalanse. Jeg kan velge å ha på autofokus hvis jeg vil, og så videre. Så her får jeg en del flere muligheter i forhold til videoopptaket mitt. Jeg kan også velge synsfelt som er nære eller veldig langt ute på denne måten. Og denne programvaren har da muligheten til å trykke på record nede i midten her. Teller ned, og så gjør jeg et opptak med Logitech Brio. Og trykker på stopp når jeg er ferdig, og trykker jeg på denne mappa her nede til høyre, så får jeg opp hvor videoopptaket er, og jeg kan da kjøre den i post-production eller publisere videofila. Dette var en kort introduksjon til de videoverktøyene jeg bruker til å spille inn video. Det finnes selvfølgelig mange andre. Og hvis du er i Mac-verden, så er sannsynligvis iMovie stedet å gå. Og så er det selvfølgelig mobiltelefonen din som er grei også å bruke til dette.